La oss se fram forsakelsen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet. For ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmennkirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. La oss vende oss til Gud i bønn. Herre, vår Gud og Far, vi takker og lover deg for at du av din store nåde og barmhjertighet har gitt oss ditt hellige ord, og ved det samler din hellige kristne kirke også her hos oss. Vi ber deg nå, fyll oss med din hellige ånd, så vi tar imot ditt ord og lever i det. Hold din hånd over Dalane menighet, over Delk som kirkesamfunn, over alle menigheter og organisasjoner som utgjør din hellige kirke. Utrust oss med dine nådegaver. Gi frukt av ditt ord og kraft ved din ånd, så ditt rike kan styrkes og vokse. Gi oss å leve i forsakelse og tro, og fyll oss med sann omsorg for hverandre. Styrk ekteskapet som du selv har innstiftet, og bo i våre hjem med din kjærlighet og fred. Hjelp foreldre og lærere til å oppdra og lede barn og unge etter ditt ord. Gi alle som har lederansvar og tjenesteoppgaver i menighet og skole, å være sannheten tro i kjærlighet. Velsign vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland, og gi våre styresmakt og vilje og visdom til å lede vårt land i rettferdighet og fred. Gi gode og rette lover og hindre all ond gjerning. Vær særlig med alle ansvarsfulle stillinger i disse vanskelige tider, og hjelp dem å ta gode avgjørelser i tråd med din vilje. Beskytt barn i mors liv, og lær oss å verne om menneskets sverd fra unnfangelse til naturlig død. Gi godt og tjenlig vær, og velsign landets grøde. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Vær med våre nye landsmenn, og lær oss å møte dem med omsorg og respekt. Se til dem som lever i fattigdom og nød, og gi oss vilje og evne til å hjelpe. Kall de frafallene tilbake til dåpens nåde samfunn med deg. Kom til alle som søker deg, og gi sikkerhet i troen til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Du ser det alvor som har kommet innover oss de siste ukene. Trøst de syke og sørgende. Vær nær hos alle ensomme og redde. Og kom med det evige livs håp til alle som strir med døden. Gi oss alle å være rede når du kommer igjen i din herlighet. Vil nå i stillhet legge fram for deg det hver enkelt av oss har på hjertet. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen. La navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vi er nå kommet til menighetens takkoffer. Og det vil foregå ved hjelp av VIPS eller gave til kontonummer. Gaven kan gis på Dalane Delks VIPS-nummer, som 132782. Jeg gjentar 132782. Eventuelt kan du gi til kontonummer som 3270-67-09-796. Jeg gjentar 3270-67-09-796.
Se ut teksten under denne videoen. Offeret i dag vil gå til lønn for prestene i Delk. Og under offeret vil det være salmen «Deg, Herre Jesus, vil vi bekjenne».